What's up, Prosjekt Squad? Dette er Prosjekten her. I dag ser vi høydepunktene. Eliteserie runde 2, Tromsø mot HamKam. Nå jeg tilbake til meg selv etter at jeg var transformert til Mr. Facepaint i går. Ja, stemmer vel. Stemmer min er litt hes, men vi gir alt for guttene. E og 10. Så nå, time to watch the høydepunkt, Tromsø vs. HamKam. Here we go. Fin solvær på gressmatten. Da har vi fint sammen. Der er Kåre. Hei, der står det Kristoff Sissé. Viva la Sissé. Boom, 1-0. Ja, godt forsøk med passning, men hamner hos keeper. Og da har vi HamKam. Ah. Noen av forsvaret glemte å markere Paul Alexander Kirkevold, som gjør at HamKam utligger til 1-1. Shit. Salomon Page. Godt forsøk skudd fra Moses, men enkelt hang av keeperne stoppet skuddet. Så. Ah, kunne han vel score i dribben, blokkert av HamKam-spill. Sankarias Oppsal. Hei! Det var skåring etter at det keeper-tampet med Nicolas Hagen keeper til HamKam. Men vi tar det. Det kunne vi 3-1. Neste selvmål av HamKam. Oh, Jesus! Følte det på glassbar, men det er utenfor. Åh, det synes jeg var HamKam igjen. Men det er herlig bra angrep av Tromsø. Deilig! Så høyere passning til Oskar Oppsal. Trodde Niklas skuddet gikk rett i mål, men så gikk skuddet rett utenfor. Ja da! En til! Jep. Og da var kampen ferdig. Tromsø 2, HamKam 1. For i går før kampen tenkte at hvis Tromsø klarer å slå HamKam, da får vi god start på hjemmebane, og så forskjellet tar marginer til neste kamp. Og det klarte Tromsø i går. Og beseier HamKam. En gang til, Tromsø 2, HamKam 1, scoring av Cissé og Zakarias Oppsal. Bra dag for Tromsø IL og hele og Tromsø Sport. Deilig. Hope you like the video. Liker, kommenter og abonner dette prosjektet når jeg sier. Sorry. Litt hes i stemmen. Like I said, like, comment and subscribe dette prosjektet når jeg sier. Vi ses neste gang i neste video. Hei og til! Kawabonga! Boom!